Ok, gutta, jeg starter filmen på deg. Det er jo kaldt det. Hvordan må kle av deg den her t-skjorta di? Ja, jeg skal selvfølgelig. Ja, jeg filmer. Vent litt, 2 sek. Ja, ok. Vent litt. Jeg skal se han Simon. Jeg teller til 3. Å, fy faen. Gutta! Jeg gidder ikke. Det ble litt kaldt, jeg sto her. Å, forfriskende i alle fall. Ja, jeg er klar, jeg filmer. Ja. Ja, det tror jeg. 2, 3. Kom an, Simon! Simon, tar du ball? Tar du ball? Tar du ball? Ta ballen! Kast tilbake! Ikke opp på andre siden. Fy! Nei, faen! Det kan gå! Det må du hente! Det gikk jo, det er friskt.